Välkommen till Fyrebaken och kampen mellan Wallerstrand-Jelvik och Stord. Wallerstrand-Jelvik med tre hjemmedebutanter i dagens kamp. Blir spännande att se. Garden. Finner Paul Tufta. Paul Tufta har god plass här nå. Får du lagt inn Paul? Ja. Finner Garden igjen og skudd like utenfor. Bra mulighet. Kom innkastet. Og så er det heading, og så er det redning på streken. Der er det nære for Wallerstrand-Jelvik. At det blir 1-0. Joachim Solberg. Får vi en lang ball fram. Så er det Magnus Garden igjen. Får du gjort det? Han får skutt der, og returen får nesten Paul Tufta beina på. Det var nære igjen for Wallerstrand-Jelvik. Får vi skutt der. Åh, halvklaring av keeper, og det Magnus Garden som gir Wallerstrand-Jelvik 1-0. Glimrende scoring på et fantastisk frispark. Magnus Garden på rett plass. Og dunker ballen i mål, her ser vi det igjen. Det er Alexander Lending som fyrer av. Keeperen må gi retur. Og der er debutant Garden på plass og legger ballen i mål. Ja, så bryter de igjen her, og Magnus Garden er på farten igjen. Nå er du alene igjennom. Og det er straffespark. Magnus Garden blir lagt i bakken, og det er et soleklart straffe. Dommeren har dømt straffe der, vi ser det igjen. Blir lagt ned der. Vi ser da Alexander Lenning. Og så redder keeper. Og der er det 2-0. Alexander Lenning ordner opp selv og header ballen i mål. Til side for keeper, og det står 2-0 til Wallerstrand-Jelvik. Det er en glimrende start på kampen. Her ser vi det igjen. Et ganske hardt straffespark, men keeper går riktig vei og tar ballen. Men returen har han ikke mulighet til å nå fram på. Og Alexander Lenning skårer sitt mål nummer 3 i årets sesong. Han er frisparket helt på tampen her da. Ja, det er ikke mye Storen har produsert. Får de til noe her nå da? Hadde et par halvsjanser i starten av kampen Stord, men ellers så har det vært meget tamt i angrep. Nå er det vel snart pause også. Så det ser ut til at Wallerstrand-Jelvik går til pause med 2-0. Og det er vel første gang i år at vi gjør det. Der er det pause. Bryter de igjen Wallerstrand-Jelvik, og det er Alexander Lenning som er alene med keeper! Og like til side for mål! Der er vi på hugget igjen altså, og det står nesten 3-0. Kommer frisparket da. Inn i feltet, og nå er du alene der, og der er det redusering! Redusering! Stord har redusert til 2-1. Får stå helt alene der. At det som ser ut til å være en misforståelse i forsvaret til Wallerstrand-Jelvik. Står vel og venter litt på at dommeren skal blåse der. Kan det se ut til. Men det står 2-1. Åh, det er Lenning. Ute på kanten og fyrer av, men keeper redder. Det er Lenning igjen nå. Og så skyter han fra, han skyter fra 50 meter, og ballen går rett i mål! Alexander Lenning fyrer av storslag å si, og det står 3-1 til Wallerstrand-Jelvik, og den smakte godt, for det var i en periode der Stord var litt på vei inn i kampen igjen. Et fantastisk skudd ifra en fantastisk spiller. Vi ser det her, han knuser av fra 25 meter, cirka, og rett i mål bak en keeper som står veldig langt ute. Kommer corneren der, og keeper står ved opp og bokser fint ut. Vi ser om Stord får til noe. Ja, de bryter igjen her nå, og det er Morten Frøland som gir til Magnus Garden. Magnus Garden igjen frem på, og det er 4-1! Magnus Garden!
Sicka som bankar nu får ballen in i fältet och bankar ballen i nättrapp. Magnus Dahlvik. Det står 4-1 till Valdestad Gjelvik. Stort som låg i andra divisionen i fjol, men Valdestad låg i fjärde. I år möttes de i tredje divisionen. Och Valdestad Gjelvik gör kort process här på Furubakken. En glimrande scoring av en glimrande spiss. Och supportarna älskar han allerede. Hör vi? Vi kör då, om de får gjort något. Ja, ett farligt skudd, men lika utanför målet till Øystein Ygre Skorve. Så är det slut för Alexander Lenning, tomålsskårare, blir hyllad av supportarna på bunkersen. Och han förlater bara nu och vi får en ny man in och det är gjensyn med Are Bryn som har varit ute med långtidsskade helt sedan första kampen mot Haugesund här på Furubakken. Are Bryn är tillbaka. Gjensyn med Are Bryn. Och det är ett stort ögonblick för väldigt många av supportarna. Are Bryn är regnar för att vara en av de allra bästa. Och där är Torleif Holmen ner och cyklar att press på supporterskan. Och där är det slut. Valdestad Gjelvik har slått Stord 4-1. Ja, det var fint. Det var gott på det. Ja, 4-1 seger mot Stord idag och du Alexander Lenning med 2 mål för Valdestrand Gjelvik. Fortell lite om första skåringen din. Nej, första skåringen var ett straffespark där Magnus Gardner gör en kämpejobb och skaffar straffe och jag går fram säker som vanligt och skjuter bollen. Keepern är i fantomräddning, men jag är framför på returen och sätter honom i mål enkelt. Det ser ju faktiskt ut så att du må bak och hämta honom med hovet där och hädda honom. Ja, en fantastisk spänst så ja. Null stress. Det är inte många platser i det målet du ska träffa med den här headingen utom där du är. Nej, men jag måtte nästan sätta den eller så tror jag kanske inte hade fått spela mer. Och så skårade du också ett fantastiskt mål till. Ja, det gjorde jag. Hur lätt var det? Nej, jag motar bollen och så lägger den perfekt lite som på halsbrätten där. Så drar jag till det från, jag vet inte hur långt det var, 25 meter kanske. Mm. Bollen duppar ner i krysset och alla är glada för nytt. Ja, och detta är väl första gången i år att Valdestrand Gjelvik går av banan med 2 målskårare i en kamp. Ja, nej men vi har fått in en fantastisk spiss på toppen, Magnus Gardner, och det är en dröm att spela med han, så det kommer nog att ske flera gånger i löpet av säsongen. Och nu är ju du också blivit kört upp som spiss, hur länge likar du dig i den nya positionen? Jag har tidigare i säsongen bett om att inte spela spiss, för det kan bli lite ensamt och vanskeligt när man spelar. Alltså, vi har varit ett bönlag och lite bollberöring, men nu när jag spelar med Gardner på topp så kan vi kombinera mycket och jag tror det är inte många medstopperpar i division som kommer att klara att stoppa oss. Så det sånn. Ja, det tvilar vi på när vi såg hva det härjar med Stord idag. Så Magnus Gardner, nya spissen, det ger lite mening att spela på topp nu då, menar du? Ja, det är deilig. Ja. Vi gratulerar med 3 nya poäng. Yes, tack ska du ha. Då har vi fått med oss noen tomålsskårare, Magnus Gardner. Ja. Hvordan var det å møte Furubakken publikum i dag? Det var veldig gøy. Det er alltid gøy med litt sånn fyrverkeri og sånn på begynnelsen av kampene. Jeg så jo ikke han nye keeperen etter vi hadde gått inn. Da var han borte. Men nei, det var veldig fint. Veldig fint å være i gang, også hjemme. Fortell litt om scoringene dine. Nei, den første er jo Alexander Lenning som har et frispark, og så starter jeg bare inn bak. Så kommer ballen sprettene, og så får jeg en litt dårlig avslutning, så den sniker seg en sånn lobb innover like under tverrleggeren. Mm. Det er deilig nå, så de går inn. Ja.
Mål nummer to er glimrende opprulling fra høyre kanten, rulles inn til Morten som kommer fremover, og han triller den bare videre, og da er man alene, og ja. Da må man bare trille den inn. De skal settes de også. Ja, de må settes de også. Det er ikke noe gratis. Og i tillegg til de to skåringene så var det jo et stadig uromoment, og keeperen til Stord måtte gi returer i hytt og pine i dag. Ja, jeg synes han kunne slippe inn i hvert fall en til, så hadde jeg skårt ett mer enn Lenning. Ja. Det hadde vært bra. Blir det en kamp om toppskåretittelen nå? Du har to. Lenning klatrer opp på fire nå, og han er på topp. Han har fire nå? Ja, da skårer jeg tre neste, så går det greit. Da skal jeg ha det. Takk for det. Ja, takk. Da har vi fått med oss keeperdebutant, og hvordan var det å stå bakast på Valestrand Jelvik i dag? Nei, i dag var det helt suverent. Det var konge. Kanonkjekt. Og du hadde jo noen flotte redninger, spesielt her i andre gang så vi en dobbeltredning i løpet av to angrep der. Ja, det ble noen redninger også, men heldigvis ikke noen flere mål. Men ett for mye. Ett for mye? Du var ikke fornøyd med at det gikk en inn, altså? Nei, det er litt, jeg vet ikke helt hva som skjer der. Det er mye roping på frispark, og så blir vi litt passive, så det er litt synd, men... Hvordan var det å debutere her på Furebakken? Nei, det er kanonkjekt å spille her. Det er enda kjekkere å spille for Valestrand enn å spille mot Valestrand, men for et liv. Hørte du, hadde de klart å komme opp med en sang til deg, disse supporterne? Ja, det hadde faktisk klart den, så den får de komme her og høre. Ja, det er glimrende. Vi ønsker deg lykke til videre i Valestrand-drakten. Takk for det. Ja, da har vi Are Strømland ferdig med debutkampen for Valestrand-Jelvik. Og hvordan synes du dette gikk? Det var deilig å få en seier og komme godt i gang. Flott stemning rundt kampen, så det var gøy å spille. Hvordan var det med makker Torgeir Ruud der bak? Har du spilt med så gode spillere før? Jeg har nok det, men han var solid i dag. Gjorde ikke mye feil, så det var lett å spille på siden. Så det gikk veldig bra. Hørte du noe? Har de kommet opp med sang til disse supporterne? Jeg vet ikke, jeg var så fokusert på kampen at jeg fikk ikke med meg noe. Men det var bra trøkk i de gjennom hele kampen, så... Så det var bra det. Er det spesielt å komme til Valestrand her og få med deg en innmarsj med bluss og på dette nivået, tenker jeg? Ja, det er det. Vi hadde vel noe lignende i Mandal når vi spilte en opprykkskamp. Men utover det så har jeg ikke vært i nærheten av en sånn stemning rundt kampen. Så. Og overgangen gikk jo i orden, og det var jo litt spørsmål her tidligere i vek om det ble klart at du kom til å spille. Ja, det var deilig det. Jeg fikk en melding på morgenen her i går, så det var gøy å få den meldingen. Så. Og så rett inn på laget? Ja, det var litt overraskende, men det er jo gøy det når de trenger midtstopper, så er det sånn. Fikk jo ei trening før kamp, så ble jeg litt kjent med spilleren. Så. Ja. Så nå er det Sotra i neste kamp? Ja, borte. Neste søndag. Neste søndag, ja. Hvordan, da står vi på tippekupongen til Norsk Tipping for aller første gang. Sikkert blir det sånn de har stjerner bak på tipsen, så den er grei. Det er glimrende. Det ble ikke nummer 7 og ikke nummer 10 på det. Hva nummer fikk du til slutt på drakten? Det var 27. Så du snek seg inn i 20-tall? Ja, jeg gjorde det. Da har vi fått med hovedtreneren for Valestrand Jelvik, og nå er hjemmedebuten unnagjort. Hvordan var det å møte Furebakken publikummet? Det var kjekt. Jeg var jo her i fjor på en kamp mot Loddefjord, og da så visste jeg om det. Jeg har hørt om stemningen, så den var kjekt den. Jeg tror ikke det er mange lag i tredje divisjon som kan vise maken. Og så svarer det med 4-1 seier over Stord. Var det litt over forventning, eller? Ja, det var jo langt over forventning. Det må vi bare innrømme. Men jeg sa det ganske tidlig til Torleifen at nå har vi fått kampen inn i det sporet som jeg håpet vi skulle få. At Stord, de trodde jo det at de skulle opp her og hente poeng og score masse mål. De angrep... Etter min mening litt ukritisk. Vi var kompakte bak. Vi ventet og avventet og fikk en halv bane å kontre på. Og det viste seg at den kamptaktikken, den slo inn i full blomst.